God morgen. Jeg har det ute i regnet. Åh, det regner så det spruter. Ikke akkurat nå selvfølgelig, nå som jeg sitter i bilen, men i stad når jeg skulle gå fra jobben til bilen, da skulle det regne. Jeg sitter nå på parkeringsplassen på sykehuset og venter på Pia. Hun er enda ikke ferdig helt. Hæ? Hun er ikke ferdig helt enda. Men jeg tenkte det at i stedet for at det blir mye kjøring frem og tilbake, så gidder jeg ikke å dra hjem for så å dra hit når det bare er å snakke om en halvtime. Så da sitter jeg her og venter. Så jeg sitter nå og tenker ut hva jeg skal lage til middag i dag, for det tenkte jeg at jeg skulle prøve å få filmet sånn at vi har en mat på lørdag video. Og jeg tror jeg har planen klar. Og så skal jeg filme en sminkelook i dag etter at jeg har kjørt Pia på jobb. Fordi Pia skal på jobb på kvelden i dag. Så da tenkte jeg at jeg skulle prøve å overraske henne med å ha gjort litt hjemme og sånn. Fordi at nå er det bare 5 dager til vi reiser på roadtrip, og da bør ting være ganske bra hjemme, så vi slipper å komme hjem til liksom... Så vi slipper å måtte komme hjem og så begynne å rydde med en gang, liksom. For det er sånn som jeg og Pia fort kan gjøre. Så jeg tenkte at jeg skulle overraske henne litt i dag med å få gjort litt hjemme. Bare sette på musikk og så... være flink, men jeg er nødt til å filme den make-up-looken, for den skal ut på onsdag. Det er en Instagram-inspirert make-up-look. Det har jeg aldri gjort før. Det blir spennende. Og så... Ja, hva annet må jeg gjøre? I don't know. Finn vel ut noe. Jeg må også finne ut hva det er vi eventuelt skal legge ut på torsdag og fredag, for det tror jeg ikke vi har filmet. Vi har filmet masse videoer, så vi har jo mye klart. Men jeg tror ikke vi har filmet noe til torsdag og fredag denne uka her. Så litt sånn der pusling i dag. Men det er greit. Jeg liker sånne dager. Pluss at mensensmerten har fortsatt ikke gitt seg, så jeg tror det er veldig greit for meg at jeg får noen timer for meg selv i dag. Hvor jeg bare kan konsentrere meg om meg selv og ikke noen andre. Og på en måte... Ja. Ikke synes synd på meg selv, men bare sånn at jeg slipper å... Slipper å tenke på at jeg må ta hensyn til andre, at hvis jeg har vondt, så kan jeg ha vondt, og hvis på en måte humøret er ikke helt på topp, så kan det være det uten at jeg føler at jeg plager noen, på en måte. Så det blir bra. Men først så må jeg bare vente da på Pia. Men jeg har jo telefon med spill på, og jeg har musikk, og jeg har ikke stort annet. Jeg tenkte også at jeg skulle prøve å få rydda litt i bilen mens jeg satt her. Så jeg skal være effektiv i dag. Ferdig på sykehuset, og det regner noe voldsomt. Jeg og Gura nettopp badet. Ja. Jeg tenkte bare det at jeg skulle snakke litt sånn om startkurs i dag. Jeg kommer ikke til å filme noen egen video. I dag så handlet det om det å lage handlingsplaner. Altså ukentlige handlingsplaner. Og neste gang jeg filmer en oppdatering på min vektreise, så kommer jeg helt sikkert til å snakke om det litt da også. Men jeg har bare ikke muligheten til å på en måte filme en vektreisevideo etter hver gang. Så som jeg nevnte, så oppdaterer jeg dere i vloggen. Om det var noen ny informasjon i dag, vet jeg ikke helt om jeg vil si. Litt fordi at Guro snakket om det å skrive handlingsplan og sånn når hun gikk på kurset, men også fordi at jeg har jo vært med på å skrive en handlingsplan før, i utallige former og måter, men det var veldig greit det å sette seg ned, liksom, det er vel kanskje mer det å lære seg å sette seg ned med å tenke gjennom målene sine, da, for å kalle det det. Og det å, at man ikke trenger på en måte det at liksom, og innen den tiden her neste år så skal jeg ha gått ned så og så mange kilo, liksom, men at man tar en og en uke, da, og sånn som mitt mål da, den uka her, var at vi skulle få vaska leiligheten sånn at den er ryddig og vaska når vi drar på ferie. Og det var liksom, det er et mål liksom. At det var som han brukerrepresentanten brukte som eksempel, liksom det å rydde boden da, hvis man tenkte å gjøre det. At det er bare det å sette seg mål som skal gjøres, eller det å gå tur 3 ganger i uka. Hvis man synes 3 ganger blir mye, så begynn med 1 gang, og så kan du heller jobbe deg oppover. At kanskje hvis mitt mål da, i 4 uker fremover, kommer til å bli å gå tur 1 gang, så kanskje jeg plutselig klarer å skrive, ok, til neste uke, da skal jeg gå 2 turer, ikke sant? At det er det at man må jobbe seg litt oppover, og man skal ikke bare tenke langsiktig da, man skal ikke bare tenke hvor vil jeg ende opp når jeg er ferdig. Fordi at hvis man hele tiden skal
Altså, jeg vet jo det at jeg har jo i hvert fall en 50 kilo jeg skal ned. Og hvis jeg hele tiden skal fokusere på det 50-tallet, at liksom, å, jeg skal gå ned 50 kilo, jeg skal gå ned 50 kilo. Og hvis jeg da går ned en halv kilo i uka, altså når jeg veier meg da, så ser jeg, å, den uka her har jeg gått ned en halv kilo. En halv kilo er faktisk veldig bra å gå ned i på en uke. Men tingen er at hvis mitt mål i hodet mitt hele tiden er 50 kilo, så kommer en halv kilo til å være ingenting. Og så mister man motet, og så blir man lei seg, og så blir man sånn, nei, det her klarer jeg ikke. Og så slutter man. Så det er det å tenke smått, og tenke at man... Hvor gal de der må kunne. Jeg vet ikke hva det var engang. Noe kult noe. Noe kult noe. Ja, så det er det å sette seg små mål, og det tror jeg snakket litt om i vektreisevideoen forrige gang også, fordi at vi snakket jo litt om det første gangen også. Men i dag så gikk det mer på det å ha handlingsplan, og vi har fått sånt ark som vi kan bruke, og den greia der da. Men nå skal jeg på jobb. Det ble litt tidligere jobb i dag, for det var litt mye å gjøre, men det gjør ikke noe det, så jeg klør så sykt i nesa, hva er det som skjer da? Men vi ses i hvert fall etter jobb, dere ser sikkert damen til venstre litt før. I'll be back. Jeg har fått pakke i posten i dag fra Yves Rocher. Skal jeg vise dere hva jeg bestilte? Det første jeg bestilte var at jeg kjøpte meg to av Yves Rocher Purifying Shampoo. Jeg har nevnt de her utallige ganger, og de er så utrolig bra. Så det var to for 80 kroner, så da bestilte jeg to av dem. Jeg bestilte meg også en til av Sexy Pulp Mascaraen deres. For den har jeg brukt nå, jeg har hatt helt hekta på den nå i en måneds tid. Og den er utrolig bra, men min begynner å bli tom, så da bestilte jeg den, for den var også på tilbud. Dette er da Moisture Capture Botanical Saps. Moisture Boost Serum. Og det tror jeg var sånn gave du får fordi at du brukte over så og så mye penger, så fikk du det. Og dette var ganske bra størrelse, altså. Og så hadde jeg en sånn... rabattkode-ting, fordi at jeg fikk en sånn mail av dem hvor det stod, åh, vi savner deg type ting, her har du en rabattkode. Og da fikk jeg en gratis mascara, og det her er Volume Elixir. Så jeg er veldig spent på den. Den ligner veldig på pakka av den her. Så hvis kosten er veldig lik, så tror jeg den er veldig bra, for den i hvert fall gir masse volym og skiller vippene veldig bra. Så jeg håper at den her gjør det også. Og det er vel i svart, tenker jeg. Tja. Ja, noir. Det er svart. Men nå skal jeg åpne den her og se på den, for den virker veldig spennende. Sånn så den ut. Det var en ganske bra størrelse for å få den gratis, altså. Så da blir det spennende å se hvordan den funker. Kanskje jeg skal ta med meg på roadtrippen og prøve den ut litt. Så får vi se. Pia hadde også fått en liten pakke i posten her, som jeg tenkte jeg skulle åpne. Det var et telefondeksel, og det her er jeg ganske sikker på at hun har kjøpt til meg. Det her er da et Harry Potter-deksel, og så står det Always, og så er det liksom da for Snape. Always skal... Jeg har veldig lyst til at det skal... Jeg har lyst til å tatovere Always på... liksom på... Sånn skal jeg vise dere det da. Ikke på den armen her selvfølgelig, men på andre armen. Liksom... Der har jeg lyst at det skal stå always. Fordi always er et veldig fint ord. Pluss at for meg så har det veldig mye med Harry Potter å gjøre, og det trenger ikke å bety det for alle på en måte. Så jeg tror always er noe jeg har veldig lyst til å tatovere på armen. Da bare på venstre armen, ikke på høyre armen. Men det her var kjempefin deksel. Jeg må prøve om det passer på telefonen min. Fordi vi gjerne er litt varme, og da orker jeg ikke å ha på meg noen foundation. Det er kanskje da jeg skulle hatt det på meg, men det bryr vi oss ikke nå om. Da begynner jeg med Miss Bordy Just Clear Mascara, som jeg bruker til å dra over bryna mine. Da er jeg ferdig på jobb, så nå sitter jeg bare og venter på Guro. For Guro skal hente meg selvfølgelig. Og så er det vel hjemme å spise noe middag, fikse et par ting, og så gå og legge seg. Jeg er dritrøtt. Det ble ikke noe
å gjøre på tide til på. Det ble ikke, jeg fikk ikke gjort rent fordi at Lina har tydeligvis stått ned hos bestefar i dag. Så jeg hjelper han med noen sånne greier om, med telefon og TV-en hans funker ikke og sånne ting. Så nå er vi hos bestefar fordi at mamma ville at vi skulle kjøre innom. Pluss at jeg har snakket med Get kundeservice, jeg har noen beskjed han skal ha. Og så. Så det ble ikke noe styr der. Så, men jeg har fått filmet og redigert videoen min. Men ikke noe mer. Vi vil gratulere Tuva med 17-årsdagen. Hun har bursdag tirsdag. Nå ble det mørkt. Hun har bursdag på tirsdagen, så altså dagen dere ser det her, så derfor så gratulerer vi henne i dag, sånn at hun får se det på bursdagen sin. Men vi håper du får en kjempefin bursdag, så gratulerer så mye med dagen. Gratulerer med dagen! Da sier vi takk for i dag, alle sammen. Håper dere har hatt en fin dag, håper dere får en fin dag i morgen. I morgen så er det middag med mamma og det, etter jobb. Så blir det helt sikkert litt vlogging, selv om ikke alle skal være med på vloggen. Men dere får ha en flott dag i morgen. Tusen takk for at dere ser på oss, tusen takk for at dere abonnerer, og tusen takk for bare all støtte. Nå er det ikke lenge igjen til vi skal på roadtrip, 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 roadtrip. Okay. Oh, ja, vi ses i morgen.